Ja, hei. Ja, hei, hei, hei. Og velkommen hit. Ja, hei. Ja. Hva er jul uten øl? Ja, her har jeg står det leser øl til jul. Ja, øl til jul. Og det har vært tradisjon i mange år. Ja, og det er riktig. Så jeg har funnet i år for dere, fra meg, skal jeg, jobber jeg, teste juleøl. Ja, ja. På grunn av disse finanskrisene så har jeg kuttet ned til bare 3 øl. Ja, 3 øl. Og her har vi. Ja, her. Jeg tror på med juleøl. Ja, og den er blå. Ja, den er blå, ja. Den er blå juleøl. Det er sne på, og den er på fint. Den er god, den er god. Men det er Ringnes, ja. Det er juleøl. Og den er rød, ja. Og den er rød. Og den er fin. Jo, den er god. Ja, her har vi makke. Den mørke fisk. Det er jo øl, ja. Mørke. Det er, ja. Den der. Ja. Ja, vi må teste ølet, ja. Ja. Tuber, ja, tuber. Danmark, ja. Ja, der lukter det jul, ja. Der lukter det jul. Og den er smått som jul. Oi, oi. Det lukter jul. Her er mørketidsøl her. Ja. Den er fin stemme. Den lukter møkk. Ja. Ja, den var mørketidsøl. Ja. Det var ikke jul. Det var appelsin, det. Hey!
Ja. Den lukter, ja, den lukter jul. Ja, jul! Følge med en dekorasjon. Det er juletreet, ja, det var lurt, det, ja. Det var liten. Ja. Jeg trodde jeg skulle varme det først, jeg. Men at det er kjøleskatt. Og her har vi jo mørkerist øl. Ja, det er godt, ja. Konklusjonen i dag er at fargen skjever igjen. Den er fin farge, men den smaker ikke jul. Den smaker appelsin. Og det er jul. Da er det litt jul. Og det er turmann. Du vet sånn. Og det er i stedet med turmann. Og det er fin farge, ja. Ja, det er fin. Den ligner på ølsen med jul. Men det smaker ikke bra. Det blir noe kjedelig, ja. Og det der er mørketid øl. Det at det smaker mørketid. Ja. Skål! God jul! Ja, heldigvis er det bare jul. Det kommer i året. Halleluja.